Takk, president. Jeg vil litt tilbake til Pakistan, fordi dette regionale perspektivet er jo uhyre viktig, og særlig på den ikke-eksisterende grensa mellom Pakistan og Afghanistan. Nå har jo disse nabolandene, en viktig rolle både når det gjelder å sikre en ryddig overgang, men kanskje særlig på lengre sikt, og hvilken retning og hvilken innfallsvinkel disse landene tar, kommer jo til å være nokså avgjørende. Nå har det jo over nokså lang tid vært store spenninger mellom USA og Vesten på den ene siden og Pakistan på den andre siden. Det kan få noen praktiske konsekvenser for uttrekket av styrkene, fordi at man vil få problemer med å frakte materiell langs landeveien. Men det kan selvfølgelig også få en del politiske konsekvenser. Og spørsmålet mitt dreier seg egentlig om hvordan utenriksministeren ser på Pakistans fremtidige rolle i regionen knyttet til Afghanistan, og også om det hvilke konstruktive bidrag Pakistan kan spille, og hvordan vi som et av giverlandene skal forholde oss til Pakistan. Utenriksminister Gahr Støre, vær så god. President, la meg da si det samme for Pakistan som for Iran. De har også tatt store belastninger av hva som har skjedd i Afghanistan gjennom alle disse årene. Vi skal ikke glemme det, men noe av det er også påført utenfra. Men Pakistan er jo også en uhyre kompleks samfunnsstruktur og innretning. Hvem er det som egentlig har de dominerende ordene der? De har valg, men er det demokrati? Og så videre. Jeg tror generelt sett at det internasjonale samfunnet må gjøre, er å skape det som så fint kalles insentiver i den regionen, hvor landene enkeltvis og samlet har mer å hente fra at det kommer mer handel, mer å hente at det kan komme god transitt av varer, mer å hente fra at de utvikler vannressursene sammen. Representanten Høybråten nevnte Kashmir, grenseområdene mellom Pakistan og Afghanistan, hvor vann, vei og så videre spiller en viktig rolle. Og for Pakistan så må det jo komme slik at de tolker Afghanistan i sitt bakland, ikke som en sikkerhetstrussel, men som noe som er stabilt. At de ikke tenker at et svagt Afghanistan er en fordel for Pakistan. Det er når disse tingene blir på en måte jevnet ut, at landene kan ha felles interesser i en mer stabil fremtid sammen. Ine Marie Eriksen Søreide til replikk nummer 2. Takk, president. I sin redegjørelse så sa jo også utenriksministeren at 50% av den norske bistanden skulle kanaliseres som direkte budsjettstøtte for å støtte opp under afghanske prioriteringer. Det er jo et høyt beløp og en høy andel, for Norges del vil det jo si ca. 325 millioner kroner i året. Og gitt det som flere har vært inne på her med korrupsjonskulturen, så er det jo viktig at Norge sikrer seg at det finnes mekanismer for å kontrollere denne pengestrømmen. Kan utenriksministeren si noe om hvilke konkrete tiltak eller mekanismer han ser for seg for å både etablere en oversikt over hvordan midlene brukes, og også kanskje noe om hva han ser som de største risikofaktorene i det bildet? Utenriksminister Gahr Støre, vær så god. President, risikofaktoren er jo at korrupsjonen er endemisk. Den er til stede i kulturen i samfunnet, slik at gode mennesker gjør dårlige ting, hvis vi skal bruke norske verdimønster. Jeg tror vi må gjøre 3 ting. For det første må vi opplære våre folk som jobber med dette, slik at de har de rette kontrollspørsmålene og innretter dette på god måte. Der har vi kommet langt. Slik at de som er personellet til stede, de har de rette tankemåtene. Så må vi inn gjennom de kanalene vi gir våre penger, f.eks. Verdensbanken, og sørge for at det samme gjelder der. At de har best mulig kontrollrutiner, og at de gir på en måte som har sjekkpunkter underveis. Og så må vi bygge afghansk kapasitet. Og der har Norge vært med på å finansiere og utvikle det første afghanske miljøet som kan bekjempe korrupsjon. Det kommer ikke til å komme opp på nivå med våre egne revisjonsmyndigheter i Norge for eksempel, eller Transparency International som en internasjonal organisasjon, men det er i alle fall en start. Så på alle de områdene så er vi nødt til å gjøre det vi kan for å bekjempe det, og hvis den er endemisk, så sier det seg selv at det er kulturendringer som må til, og det tar lang tid, president.